Kongsvinger har lyst til å være med i serien fordi at dette er rett og slett framtida, og det har Kiel sett. Og når da E-serien nå går i gang, og de hadde muligheten til å være med, så kunne de ikke si nei til det. Daniel Lysgaard, Kongsvinger. Aydin Afsari, Kongsvinger. Heia Kiel! Grunnen til at vi valgte disse to er rett og slett fordi at vi så et veldig stort og godt potensial i dem når vi hadde kvalifiseringa vår. Og det var jo også de to som var i finalen, da. Så det var litt naturlig at vi valgte dem. Det som skiller oss fra resten av lagene i E-serien, er at vi er litt cocky, men har grunn til det. Mine forventninger til de i sesong 1 er at de skal kunne trene nok og vise at de faktisk vil det her. Og de får klemt på litt ordentlig og sparka litt godt ifra seg. Vi kommer til å slenge med leppa og kommer til å feire mye. Og så kommer vi til å gjøre det bra. Jeg håper og tror at vi skal greie å kunne gå videre. Men vi har to veldig sterke lag i gruppa vår. Stresser ikke så mye av den grunnen.